Og så lage sanger her av de guttungene. Nå skal vi høre Nessun Dorma i Porsgrunn. Oi! Hallo, har du lyd? Har du lyd nå? Ja. Har Didrik lyd? Alle vi har lyd. Sånn, ja. Sånn. Hva skal dere høre? Åh, gutter. Vær så god. Nessun Dorma. Nessun Dorma. Topi da principessa nella trena alla stanza guardi le stelle che veniamo ora ore e di speranza. Så alle nynner med.